Jeg heter Philip, og jeg går her på musikkproduksjon. Jeg holdt jo på med musikk i kanskje ett år-ish før det her. Jeg har den rappe- og vokalisterfaringen, men jeg hadde ekstremt lite produksjonserfaring. Jeg prøvde å produsere litt før jeg kom hit, og jeg merket hvor vanskelig det faktisk var. Men med en gang jeg kom her på skolen og møtte læreren, og bare kom inn i det, så gikk det faktisk dritfort. Så for oss som har lyst til å satse på dette, så funker det her dritbra fordi at Alf er såpass flink. Han bare kan det meste. Han er dritflink teknisk, musikalsk, han er kreativ, han er engasjert, og han viser at han bryr seg om elevene. Alf, han møter oss alltid på våres behov, så for min del så har jo jeg tenkt å satse på dette. Mens vi har folk i klassen også som er mer laid back, og liksom bare de gjør det fordi de har lyst til å lære noe nytt, kanskje, eller ja. Så vi er mange her i klassen som startet på scratch, faktisk. Så hvis enten du bare er interessert i musikk, eller om du er en som har lyst til å satse på det også, og jobber skikkelig hardt, så kommer det til å funke perfekt. Grip sjansen man har mens man har den, fordi etter hvert så er man jo for gammel, så er man jo i jobb, og så står man der, liksom. Så jeg tror det er nice å bare prøve, i hvert fall, eller sjekke det ut, eller om så bare ring skolen og spør om å komme på besøk og bare se hva det er de holder på med. Ikke bare la alle andre baktanker og fordommer bare styre valget ditt. Det er ditt liv, sånn.